Godrikke, la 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 la. Godrikke, la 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 la. Godrikke, la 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 la. Hei igjen, og velkommen til episode 124 av God drikke. Da jeg tilbake med en ny variant av Tine Iste. Denne gangen det grønn te lime. Da det bare å åpne flaska. Så tar jeg den berømte slurken som har blitt sagt i mange episoder. Den smakte jo nesten ingenting. Den smakte jo ikke lime engang. Hvis jeg skal i terningkast på Tine Iste lime, eller lime hvis man veldig dårlig i engelsk, eller kanskje Emil hvis man kommer fra bakvendt land, jeg kan si terningkast 2. Altså Tine Iste lime terningkast 2. Da ses vi snart igjen, for jeg har mer å by på. Tudelidu!